Vårens vakreste MC-eventyr gikk av stabelen fra Strandgata i Hamar 1. mai. Mjøsa rundt er en årlig tradisjon som startet allerede i 1972. Dette er den største samlingen av motorsykler på tur i Norge, i alt 5500 fra hele Østlandsregionen og litt til. Per Almenstrand fra Furnes startet det hele. Nei, vi var seks stykker som gjorde en runde i, det var vel 72, og tok en runde rundt Mjøsa, og så ble det litt opphold, og så har det blitt bare mer og mer etter hvert, og så har det bare balla på seg. Det har blitt en fin tradisjon. Er det første året ditt, eller? Nei, jeg har vært med på det her de siste 7 årene, ja. Og må jo være med, lenge været holder. Ikke fryser jeg eller sånn, så går det greit. Det er kanskje fælt å si det, men første året da hadde jeg ikke sertifikat, for det hadde jeg rakk jeg ikke. Så jeg var med første året som prøverunde for å se om dette var moro. Og da skjønner du at 26 år, det er moro. Og så er det hver gang jeg er sistkongen, da begynner jeg å bli gammel som meg, vet du. Så dette er liksom den dagen i året som, ja, det er et mål. Vi kjører nå først ned til Minnesund, og så sprer vi oss litt der. Noen kjører Lygna og den veien ned til Gjøvik, og noen kjører Skreiafjella. I dag kjører jeg Skreiafjella og Lillehammer og tar en tur opp til 13 på Glomstad og tar lunsj der og ned til Hamar igjen etterpå. Hvor lang tid bruker dere på en sånn tur? Nei, det varierer hvor mye kjentfolk vi treffer og mye vi skravler, så det er litt avhengig. Vi stopper jo som sagt også litt på Gjøvik og litt på Lillehammer, og treffer mye kjentfolk så går det fort en time eller to ekstra, så vi pleier hjemme på Hamar i 5-6, ja.